King James Bibelen 1611. Ta var den utgiven. Tale 1611 gonger attur øyla nekva stedene til vi vust fyrr. Og jeg har også gjort et video som kallast Menneskesåneren og Bibelen og himne. Menneskesåneren og Bibelen og himne, ja. Halvtid det kallast. Men hygg, av trónen og himne sitter ein. Herren, ha? Og han er under bok i sin høyre hånd. Hygg. Hetta er et under i King James Bibelen, som pågår at han bok han heldur i sin hånd, han fullkomnaja King James Bibelen. Hon vil kalla 1611 til å ta kommet ut, men hon var endelig fin pussa i 1693, staving og anna, tegnsetting, kommasetting og anna. Men ja, jeg trykker ut, det kan du si om hva du vil, at God sitter ikke her vi en bok. Til Bibelen er også vært en bok før enn hon ble tøyd Gamla testamentet og Nutja og prenta innbunden som ein bok til hver at han av prenttøkning kom. Gamla testamentet ble sjående prent og givet ut i 1525. Prenttøkning kom i 1430. Johannes Gutenberg kom vi til, ja. Og så kom reformasjonen, som alle Bibelen er prentet, men det var ikke før i 18 av reformasjonen at det var vanligt at Bibler kom ut, ta ratta bøtjen, Ben Chaim, Gamla testamentet, og Textus Receptus, Nye testamentet. Og til King James Bibelen, som standarderen, det engst som heimsmalet fra reformasjonen og frametter, og til enn, ikke hebraist. Jødene atter i Israel og tås hebraist, men av trónene sitter av medfor. La meg vise der. Åre bok her. Vi telja fra begynnelsen av 8, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Og i vers 8, her som vi leser det, and I saw in the right hand of him that sat on the throne a book written within and on the backside, sealed with 7 seals, in skjeifer innsiklig av Guds bok. Her sutja vi til at her er 8, 2, 3, 4, 5. Men så det også en spår i her, du sier det her, og som ganger rundt da. Hatt 6, og hatt 6. Hun skjeifer innsikla. Og det har alltid haft svarta permer siden det kom ut. Og ofta reier kantar, etla vi godt liver. Hygg. Året bok år nummer 16 fra begynnelsen. Hva det så fra endan? 8, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 8, 9, 10, 11. Bøtjen som han og sitter av trónen hever i sin høyre hånd, hon 16, 11. 16, 11 til bøtjen. Annars varst du det eller ikke. Nå varst du det til det som void. Jeg sier ikke til det som halte. Jeg sier det til det som void. Og nå gjør vi det til å vite øsene. Og det kan så annars teka vi et eller flere etter spotta. Det gjør du akkurat som du vil til kloddet.